Ja, då var det huldrestille, og då hopper vi tilbake til noe av det aller eldste som jeg vet om i programmet min da. Da begynner jeg med to huldreslåttar etter Eirik Meås. Han var født i 1769. Så de to slåttene, det er noen av de aller, aller eldste slåttene vi spiller på i Granvin, som jeg vet om. Og så har jeg lagt på litt, så det kommer da to huldreslåttar etter Eirik Meås først. Og så kommer det en liten springar på huldrestille etter han Ola Hostabø, som vi snakket om. Og så til slutt så har jeg også lagt på en liten halling fra Valdres. Så det blir fire stykker på huldrestille. Thank you.